rett. Et drømmedøgn. Janne si. Så var det tilbake. Til realiteten i dag. Eller hva, Patrick? Back to reality. Back to reality. Ja. Det var det. Det var det øyeblikket med ferie, liksom. Jeg er på stadion. Fant en espressomaskin. God, varm. Decaf. Et røkt. Nydelig. Spennende sightseeing her nå. Hei, gjesten. Hei, Ida. Hei. Jeg klarte ikke å filme deg engang. Det rister litt her. Enorm kameraføring. Det er jo fint her i. Oi, pærer! Det er så utrolig mye å se på. Vi har nå konkludert med at vi har begynt å oppføre oss som slutten av 20-årene. Fordi vi er nå fullt veldig nøye med på maisåkerne og det progresjonen i der hvor sola står på, har de kommet lenger. Ja, høyre her. Der har de blitt plukket. Ikke sant? Kjempeinteressante ting. Er det din? Din drømmehage? Ja. Så du de pærene, eller? Det var helt sinnssykt. Og flommer og epler. Jeg har hatt min trafikkulykke her, fordi jeg så opp på hagen. Hva er det som er utenfor at det var forbi? Nei, vi skulle bare stå og se på det. Det var så fint. I grønnsakshagen. Det var fordi jeg hadde tur vi på i dag. Det er sånn inn i gangen. Sjekk den kua der. Der. Oi, der bytta den faktisk til den nederste. Ok, da. Intervall på samling gjennomført, og nå skal jeg snart få litt ferie. Ferie, tenker du kanskje? Jeg skal jo trene på en måte, men ikke like mye, for nå for at jeg skal få noe utbytte av denne 3 uker samlingen her, så må den treningen absorberes, altså. Med litt hvile i tillegg. Det er lett å glemme. Jeg merker det selv også, at det er sånn. Nå får jeg bare lyst til å trene mer og mer og mer, fordi det er sånn du føler at hvis du trener, så blir det bedre. Men en eller annen gang så må man jo absorbere den treningen også. Fordi det bryter deg jo ned, ned, ned. Og så kan man fort glemme å man bygge seg opp igjen også, for å bli bedre. Det er det jeg skulle neste uke. Det er digg. Litt sånn bare å holde mobilen nå, ikke sant? Nå kjenner jeg at det går på stumpene løs. Tell me first.
jeg har nå fått meg drikkebeltet som jeg er utrolig fornøyd med. Fordi se på dette her. Her står, her er alt feil. Altså, for det første er korken på feil side i forhold til det det pleier, men det er jo liksom ikke så viktig. Men så er teksten her opp ned. Men her er det riktig. Men hvis man har det den veien, så blir det riktig, men da blir det feil. Så i det hele tatt, så har det skjedd et eller annet rart i den produksjonen, men dette er det eneste beltet som er sånn. Det er veldig praktisk, fordi alle har jo like drikkebelter utenom dette. Så nå tar jeg liksom aldri feil belte, ikke sant? Så dette skal jeg ta vare på. Der oppe bor vi, så det er bare å tusle rett gjennom skogen til skytebanen. Og ikke minst, rett gjennom skogen til VM til vinteren. Man kan, jeg tror vi var her i vinter, så kunne man omtrent sitte opp og se på TV-sendingen. Men så hørte du hvordan skytinga gikk, fordi det var så nærme at du liksom hørte jubelen før det kom på TV. Helt normal onsdagskveld. Wow. Ok, Trygve kommer ikke før i morgen, så jeg tenkte jeg bare skulle ta en tur på butikken og handle litt. Fordi butikken er jo sånn 6 kilometer unna eller noe sånt, så jeg jogget en tur, avsluttet på butikken, tenkte jeg skulle handle litt, og så bare finne en måte å komme meg hjem på. Dette er min definisjon av litt. Og kommer ut av butikken. Ok, jeg får se. Kanskje det går, jeg kan hike eller noe, tenkte jeg. Og så ser jeg en buss, som jeg føler som det burde gå i min retning. Så jeg bare prøver å løpe for å rekke bussen. Men jeg klarer ikke å løpe, for jeg har så mye å bære, ikke sant? Så ender med at da har jeg bussen stopper. Bussjåføren kommer ut. Hjelp meg å bære alle tingene inn. Og så bærer han liksom den svære her med noen 10 liter vann og litt melon og sånn inn på bussen. Og så hvem er det som kommer inn etter? Jeg tenkte ikke over at jeg så sånn ut, men her kommer jo rene busketre, ikke sant? Fordi jeg kjøpte gulrøtter og stappet det opp i drikkesekken, og da fikk jeg med meg hele den busken. Så sånn her kommer jeg inn på bussen etter å ha stoppet hele bussen uten å ha kjøpt billett eller noen ting. Det er så deilig å gjøre så lite ut av seg. Som jeg gjør. Bare liksom, han merker ikke at jeg er her, på en måte. Men, bussen gikk i riktig retning. Så jeg kom meg hjem. Jeg på løpetur. Fått håndlekt. Fått gulrøtter. Egg. Gud. Så, da snakker jeg bare med rullapsyrken her nå. Ok, dag til Janne sier litt medium hver dag. Jeg skal opp dit. Så skal det ikke helt mye tåke på toppen når jeg er der. Vent da. Og jeg har nå konkludert med at jeg har funnet da min type caps. For det har jeg jo sagt før, men caps er undervurdert i regn, for da slipper man å bli så våt i ansiktet. Og så har jeg egentlig aldri skjønt helt konseptet. Oi, her var det mye sånn caps, fordi hvor kan man gjøre håret, liksom?
Det å bli jo pakket under krepsen. Men det er jo helt perfekt. Tenniskreps. Det må falles. Og nå har også Trygve kommet hit. Så han har vært med på en del av turen, men han skulle ikke være med på hele. Fått gammel mannslegg. Nei, det er han ikke. Han er ikke så gammel. Men, ikke sant? Han er veldig flink til å gi meg råd om hva som er smart for meg å gjøre. Og så er jeg flink til å gjøre han råd. Og det er veldig bra, fordi vi har ingen av som på en måte følger våre egne råd. Det er mye lettere å gi råd enn å følge sine egne. Så det er godt man har hverandre, si. Oi, det var litt stilig her da, selv om det var litt sånn gloomy. Kan bli glatt på vei ned, men finner fort ut da. Ok, nå har vi da leid en film, og så står det teksting er ikke tilgjengelig og heller ikke endret språk, og den er dubba. Det er ikke rart ikke snakke engelsk i Frankrike, da. Godt. Det var jo... Her går stien. Og en ganske grei størrelse på de kulene der, eller? Tror jeg tar en liten runde rundt, altså. Hei, hei, kuer! Åh, de koser seg da! Fy! Altså, det er jo... Sjekk! Her er det en som har koset seg på setra i sommer. Oi, oi, oi. Sånn det skal være. Hardt liv, hva sier ingen? Hæ? Slitsomt å være ku. Avdagingen. Utrolig bedagelig. Åja, god morgen. God morgen. Har du på klokka? Jeg har 2 klokker. Nei. Puls, tid. Det er ruta. Den er ny. Hvor lenge har du? 2.20. Ja. Startet. Nede ved vannet. Oppover. Skal inn. I tokka. Kanskje det letter, kanskje ikke det letter. Når jeg har 2 klokker da, så synes jeg det er veldig gøy, fordi da kommer det på Strava begge øktene opp. Og så, vi hadde det på sykkeltur, og så står det sånn, Ingrid Tandrevold, biked with Ingrid Tandrevold. Og det er liksom litt story of my life. Det er på en måte, jeg trener jo mye alene, så jeg snakker jo mye med meg selv. Så den er jeg på tur med. Meg selv. Og deg da.
Ok. Vi er ferdig med å bryte gjennom. Ja. Ja, der i toppen! Ser man på filmen? Akkurat. Ok. Nå er vi litt forsiktige her. Her er det glatt. Jeg skulle nesten tro at det var Mont Blanc. Den var jo veldig høy i forhold til de andre. Wow. Kult, ass. Ok, 2300 meter fra 600. Smakk. Glad ikke skal ned alle høydemeterne. Det er oppskriften på støl! STS tunga ben, ja. Oi. Wow. På ferie. Med favorittkona di. Nei, der var det noen høydemeter ned, da. Så ikke dette henne. Jeg vet at man ikke skal bygge varder, men bare legge et lite trace her. Så skal vi ned på toppen, rundt der, så går stien der, så ned der. Hei, lille kalv. Nei. Trives, se på den. Hei. What? Nei. Hei. Hei. Det så jo litt usafe ut akkurat det der, da. Det er tandem. Innblanding. Blandingsstripa. Nesten. Oi, det var imponerende. Jeg er så dårlig til å svømme. Restitution swim. Dette var nice. Nå blir hun med på filmen vår. Flott dag. Flott dag. Nydelig dag. Ingenting er som ullsokker og bikini.